Hallo alle sammen, velkommen til en ny episode av Markedspuls. Mitt navn er Mats Johansen, og jeg er investeringsøkonom i Nordnet. Og har som alltid med meg min gode kollega Roger. Hallo Roger. Yes, da, i dag er det tid for rentesnakk. Det er tid for rentesnakk. Du har kommet deg gjennom helgen år, skjønner jeg, så det er bra. Det har jeg, uten United-kamp. Ja, det er jo kanskje like så greit, jeg vet ikke. Ja, det er godt. La den ligge. Ja, ja. Yes, det vi skal gå gjennom i dag var det du sier, Roger. Vi skal snakke litt om rentebonanza, jeg har skrevet, for det er jo rentemøter over hele fjøla egentlig i løpet av uka. Og så skal vi også se litt på amerikansk inflasjon og litt lange datapunkter ifra det, og diskutere litt ut ifra det. Og du nevnte jo noe morsomt på morgenmøtet vårt i dag i forhold til hva sentralbanken ser for seg som en langsiktig inflasjon fremover, da. Så vi skal ta opp det med et litt senere anledning, men vi kan jo begynne med en gang. For de som følger oss på YouTube, så har jeg da tatt et bilde av sentralbanksjefen i Norge, Ida Wollen Bakke, og sentralbanksjef Jerome Powell i Fed. I tillegg til det så er det jo også rentemøter i Japan, det er rentemøter i Schweiz, England og Tyrkia denne uka her. Og dine korte takes, Roger, på hvis vi begynner med Fed da, som er det mest og det viktigste, så kan vi ta Norge etterpå. Hva tror du godeste Jerome Powell vil si på onsdag? Ja, det som er priset inn i markedet, det er jo 0,75 prosentpoeng opp. Noen tror på 1 prosentpoeng opp, og det er jo fordi at inflasjonstallene fra USA som kom ut i forrige uke, de var litt høyere enn ventet. Mange hadde håpet at trenden ifra juli måned skulle fortsette i august, så skjedde ikke. Aksjemarkedene har jo da falt i kjølvannet av det. Og mens as we speak, så er jo Oslo Børs kraftig ned, for nå har det jo blitt global resesjonsfrykt der ute. Vi hadde et av de store logistikkjemperne i verden, FedEx, falt over 20% på fredag, hvor de varsler vesentlig lavere aktivitet i sine divisjoner rundt om i verden, og det er kanskje ikke så veldig bra, i alle fall ikke på kort sikt. Så er spørsmålet, er det en gyllen anledning for langsiktige investorer, eller er vi vil det være for tidlig ute og spå oppgang? Vi har jo også oljeprisen som er under 90 dollar fat i dag, som bidrar til at nå er det jo litt teknisk, vi snakker jo og spiller jo dette inn på mandagen, og vår energi som har blitt en stor og tung oljekjempe på Oslo Børs har meldt om litt kostnadsoverskridelser i sitt nye prosjekt, som selvfølgelig gjør at den dras ned veldig, men man ser jo oljeselskaper Equinor, Aker BP og så videre faller ganske kraftig da, 5-6%, og det er klart det gjør jo sitt for indeksen, så det går jo mot en av de verre dagene vi har hatt i 22 og på egentlig ganske mange år, sånn som ting er nå da, klokka 1:30 på en mandag, bare for det jeg har sagt. Men så er det jo også sånn at norske investorer har jo blitt skjermet av den nedturen vi har sett globalt, og det er jo fordi at olje og gass, spesielt gassprisene, er jo skyhøye. Det gjør jo da at inntektene for AS Norge er jo helt vanvittige. Og ikke minst for Equinor, så er det jo en kjensgjerning det at etterspørselen etter olje og energi, og ikke minst råvare, den på godt og vondt så følger jo den impulsen fra verdensøkonomien. Det er svakere vekstimpulser der ute, og som vil redusere selvfølgelig etterspørselen etter olje og gass, og derav så slipper ikke disse oljekjemperne unna når det går feil vei. Ja, og det er klart, renta i Fed nå er jo i intervallet 2,25 til 2,5, og får man da 75 punkter opp på det, så er vi jo på 3,25, hvis jeg regner riktig, og det tror jeg gjør. Og det samme for så vidt ventes jo i Norge, det ventes jo en heving mot, i hvert fall over 25 punkter, sannsynligvis 50 punkter, altså en halv prosentpoeng opp, kanskje til og med 0,75 også i Norge. Og da er vi jo godt opp på totallet i Norge også, så det er klart, ting begynner å tikke oppover nå, man ser jo på en måte effekten i realøkonomien også nå, du har, som du sier, høy inflasjon, man har høye matpriser, energipriser, bensinpriser, strømpriser og renter da, på lån, så det er klart det begynner jo å bite litt for den jevne forbruker nå, både i Norge og for så vidt også i hele verden. Ja, det gjør det. Så er jo spørsmålet den inflasjonspresset som vi har, om det er jo som er det varig eller ikke? Det er det jo mest sannsynlig ikke. Og det skal vi kanskje vise i en graf senere sending også. Det er det at det er de langsiktige inflasjonsforventningene hvor vi bager inn aktørens totale disponeringer,
de er jo på rundt 2,5% på 10 år, de neste 10 årene, i alle fall i USA. Og det er jo ikke mye over det som ligger som sentralbankens mandat. Det som er utfordringen er jo det at vekstimpulsene er mye svakere, gitt at inflasjonsforventningen er på 2,5%, så det i reelle termer så blir det ikke så mye avkastning. Men det kan vi kanskje komme tilbake til litt senere. Men hvis jeg ser på, jeg kikket litt på UK, det er jo en gammel kjenning for meg. Du holder jo med fotballlag der borte og har jo således, er jo således en anglofil mann, Roger, og jeg har bodd der et par år. Så, men der ser man jo også en ganske høy inflasjon nå, og man ser også at sentralbankene der borte begynner å klinke voldsomt til. Så det er klart, det er interessant å se nå egentlig rundt omkring i hele verden hvordan forbrukeren da begynner å lide, og selvfølgelig da igjen det vil spille på børsen og håper å si vår økonomiske aktivitet. Men jeg vet ikke, altså et åpent spørsmål fra meg til deg da, hvor tror du dette ender sånn i forhold til, hvis du tar børsterminologien, tror du vi skal mye ned nå basert rett og slett på at vi har, altså veldig mange begynner å slite med å rett og slett klare seg og finne de basic tingene da, som oppvarming, mat og så videre, og på en måte ikke har overskudd til investeringer da. Hvordan ser du på en måte børsklima framover i lys av dette inflasjonspress og det som er nå? Nei, min uttalelse er jo sterk fanka i min filosofi. Jeg tenker oppfører meg som en eier. Og når det er dårlig tider, inflasjonspress, altså kostnadsinflasjon i alle ledd, så har de beste selskapene, det gjelder jo de flinkeste enkeltindividene, de har jo en unik evne til å bli mer produktive. Sånn at det kompenserer for det inflasjonspresset. Sånn at når inflasjonspresset gir seg, så har du jo egentlig tatt businessen til et nytt nivå. Og det vil jo definere selvfølgelig om det er en god investering eller ikke. For de som, sant? Nå har jo aksjekursene i mange selskaper kommet ned. Både i kvalitetsselskaper og i mindre kvalitetsliggende selskaper. Så det er mitt, så jeg er alltid optimist. Jeg har sett på i tidligere historien, så er det jo helt klart når det er dårlig tid, det er da du kan skille klinten fra veten. Og derfor så er det veldig lurt som investor, en som i alle fall interessert, meg og deg er interessert i dette her faget. Det er jo som å måle prestasjon i dårlige tider. Det er ofte mer fornuftig enn å måle prestasjoner det er vind i seilene. Og det, apropos vind i seilene, altså vind i seilene har vi hatt i mange år på grunn av flere faktorer, men hovedsakelig på grunn av at det har vært fallende rente over lengre tid. Og grunnen til at jeg spør deg, Roger, er jo fordi at jeg leste en sak fra, jeg lurer på noen av nettavisene, som hadde hatt intervju med sentralbanksjef, eller unnskyld, oljefondsjef, eller Statens pensjonsfond utland, som det heter, Nicolai Tangen, og han mente på at han trodde ikke at det kom til å være noe avkastning han de siste 10 årene på noen ting. Og jeg vet ikke om du er helt enig med det. Jeg er ikke helt enig, i hvert fall. Men nei, også, nå sitter jo vi i et meglerhus, holdt jeg på å si, da, så det skal jo sies. Vi er jo uavhengige sånn sett, men det er klart, jeg er ikke helt enig allikevel da, nei, på hans uttalelse. Ja, nå skal ikke jeg gi meg inn på hva som foregår i hans sitt hode. Men hvis jeg skal ta noe, jeg liker jo som å ha en litt humoristisk vinkling på ting. Det er gjerne mer læring også, i det hvis du klarer å vinkle for humoristisk ståsted. Og det er beit meg merke i hans uttalelse, som, jeg vet ikke, kanskje han angrer på det, men han ga vel uttrykk for at det beste du kunne gjøre, det er jo å bruke mer penger på familie og venner. Stemmer ikke det? Jo, stemmer. Og da tenker jeg, er Nicolai Tangen, er han sånn en genier i gode tider? Ja. At da bruker jeg ikke penger på venner. Så til syvende og sist, verdien i livet er jo å bruke penger på familie og venner. Så der mener jeg at jeg er nødt til å arrestere han litt. Ja. Og kanskje han kommer til å korrigere det. Hvis han hører dette, som han mest sannsynlig ikke gjør, så er det i hvert fall et tips. Neste gang jeg uttaler seg, så sier det at alltid bruk penger på venner og familie. Ja. Det er egentlig til syvende og sist det livet handler om. Ja. Men samtidig så skal du alltid være investert i markedet. Du skal jo som tenke opp for deg som jeg gjør, for det er tross alt verdiskapninger i verden. Altså når det er produktivitetsøkning, så tyter det inn i verdiøkning i det aktuelle selskapet som sysselsetter folk. Hver eier, så får du din rettmessige del av den verdiskapningen. Og ikke minst oljefondet, eller Statens pensjonsfond utland, som det heter, det er jo verdens største enkelteier. Jeg vet ikke om de eier
1,5% av alle verdens aksjer. Det er noe sånn, ja. Så, nei da, jeg er usikker på, og det er godt mulig at, det som fremkom fra Nettavisens artikkel, eller i andre, det var vel ikke bare der, at ikke det er nødvendigvis helt korrekt. Nei, jeg begynte litt å lure på det, for jeg kikket jo på, Bjørn Erik har jo, han elsker jo lange dataer fra fond og indekser og så videre, så han ga meg en sånn 150-årshistorikk fra S&P 500, og da har jo snittåret gitt, altså det finnes jo ikke et snittår, men i mangel av noe bedre da, så gir snittåret rundt 10% avkastning, og sier vi har inflasjon på 7,5%, så er det fortsatt en mer avkastning i aksjer. Så jeg lurer på liksom, man skulle jo tro at Tangen visste om dette her da, men det kan som du sier være at han er feilsitert, eller at det er vridd og vent litt ifra pressen da. Men tommelfingerreglene, altså jeg er nødt til å nevne min store helt, han er gått i fotsporene, og det kanskje ikke trenger å nevne det lenger. Nei, men det handler jo om det med at inflasjon er jo ikke noe big issue. Inflasjon etter syvende og siste, det er jo skatten fra naturen. Ja. Det er jo basically det handler om. Så for å beskytte seg mot den, det er å investere deg selv. Bli mer produktiv. Det kan vi alle gjøre. Og så er det jo noen selskaper har en iboende evne seg til å kunne øke priserne ut til konsumenten for å beskytte seg for inflasjonspress og opprettholde posisjonen sin. Ikke alle kan det. Veldig mange kan ikke det. Sånn er det selvfølgelig. Mm. Men for eksempel, ta Berkshire Hathaway, Buffetts investeringsselskap. De har vel prestert i alle mulige tidsperioder tilbake til siden 1964. Både høy inflasjon, lav inflasjon, krig, frykt, finanskrise, det ene og det andre. Enron, kollaps, vi har hatt terrorangrep, det ene og det andre. Asia-krisen, et cetera, et cetera. Og Berkshire, han, Buffett i alle fall, han allokerer jo stadig mer penger til tilbakekjøp av egen aksje. Ja. Og det burde jo han kanskje ikke gjøre hvis han skulle følge rådet til Nicolai Tangen, jeg vet ikke. Nei. Nå er vel kanskje Nicolai Tangen også indirekte ansvarlig for de er jo store eier i Berkshire, ja. Blant annet. Så nei, vi dro det kanskje litt for langt, og Nicolai Tangen er jo ikke i studiet til å forsvare seg. Nei. Men i alle fall, en ting mener jeg, to streker under svaret. Det er feil av Nicolai Tangen bare å bruke penger på venn og familie når det går dårlig, ja, i verdensøkonomien. Det skal du gjøre hele tiden. Ja. La det være sagt, det tror jeg faktisk han gjør. Ja, det tror jeg. Jeg tror han er ganske gavmild. Ja. Men uansett da, så kan vi si, hvis vi tar utgangspunkt i for så vidt Norge og Norden, så hever vel også den svenske Riksbanken renten i løpet av denne uka her, mest sannsynlig. I Norge mest sannsynlig, og i USA mest sannsynlig. Og så er spørsmålet om det blir 0,5% eller 0,75% opp da, som er liksom det ligger i, og så kan det selvfølgelig gå over det også, men det er i hvert fall det som ligger i prognosene, så får vi bare se i løpet av onsdagen. Du skal vel sitte perl og se på dette, Roger? Da er det chips og cola, så jeg er jo reklamert for det også. Bra. Så vi går videre da til den cliffhangeren som vi hadde litt tidligere. Nå har vi jo, for de som følger oss på YouTube her, så har vi da en statistikk fra Federal Reserve som viser at 10 års break-even inflation rate, altså 10 års inflasjonsrate i ulike forstander. Og den, ja, vi har noe der fra 2003 cirka til nå 2022 og inn i 2023 da. Så jeg vet ikke om du har noe å kommentere på den, Roger? Nei, altså bare det er litt viktig å forstå det at de gjennom markedet, altså prisingene, ulike priser i markedet, så kan du regne deg frem til hva markedet forventer. Og hvis vi ser på, her er det jo egentlig 10-årsrenter i USA delt på et tips, 10-årsrente. Og da kommer du frem til hva markedet forventer av inflasjonen i disse 10 årene. Nå er jo inflasjonen veldig høy, oppe på over 8%, mens markedet har tatt ned forventningene til inflasjonen lenger frem i tid, bare de siste halvårene. Vi var oppe i mars i år, så forventet de 10-årsinflasjon på rundt 3%, og det er jo over det som er Feds mandat. I utgangspunktet så ønsker Fed rundt 2% inflasjon, det har de vel hevet de siste par årene, tror jeg, ja, opp til 2,5%, og vi ligger vake rundt der, så Fed er relativt fornøyd, vil jeg tippe. Og det forteller meg at hvis dette skal jo slå til, så må jo store deler av inflasjonen i dag, der man kommer relativt raskt ned. Ja.
Så det er spennende. Og det er det de på en måte prøver på nå med disse voldsomme rentehevningene, og de har jo hatt trippelhevninger og så videre, som man populært har kalt det. Ja. Kanskje det blir quadruplehevning på onsdag. Ja, for all del. Og bare for å forklare grafen for de som ser oss på YouTube også, så er disse grå søylene er jo da når det er resesjon i økonomien. Du ser den lille i 2020 og selvfølgelig den i 2008-2009. Og så kan vi vel snart begynne å tegne en grå strek i 2022 også. Ja, og vi er jo i, altså, i teknisk resesjon, som det kalles. Altså, vi, ja, hvis det har vært mer enn to kvartal på rad med negativ BNP-vekst i USA, det har vi. Det som kanskje er litt annerledes nå enn tidligere, det er jo en grunn for at Fed ikke har tatt ordet resesjon i sin munn. Det samme har ikke sentralbanksjefen Janet Yellen. Og det er jo fordi at vi har rekordlav ledighet. Det har vi i Norge også. Vi har det i USA. Sånn at disse renteøkningene, markedet tåler det. Og da er det kanskje er sjansen større for at det blir en myklanding, en hardlanding. Mye verre hvis ledigheten hadde allerede begynt å tikke kraftig opp, og inflasjonen også tikket kraft fremdeles oppover. Da er du litt, kanskje enda mer på etterskudd enn det du skulle anta. Så vi får se hva enden på viset blir. Men i aksjemarkedet, og der er jo du sikkert enig med meg også, er å tenke og oppføre seg som en eier. Ja. Så vil du ha stor glede av det å være investor. Og det er klart at det kommer jo perioder. Det finnes jo mange perioder der, du refererte til vår kollega Bjørn Erik, det finnes jo perioder der hvor du har negativ avkastning i aksjemarkedet. Mm. Men jeg lurer på om når du passerer 20- og 30 års horisont, så tror jeg ikke du finner noe negative perioder. Nei, uansett hvor du investerer, holdt jeg på å si, om du investerer på topp og så videre. Så det, en ting er sikkert, i alle fall, de som investerer i dag, de investerer ikke på topp. Nei. Fordi at det var S&P, S&P er vel ned over 25% for topp. Nasdaq ned 30, et cetera. 35% for topp, nå den duren. Ja. Så får vi se. Jeg må bare arrestere deg en liten ting, Roger. Du gjør det ofte med meg, så det er alltid litt sånn halvgledelig å gjøre det tilbake. Neida. Det var finansminister Janet Yellen og sentralbanksjef Jerome Powell. Beklager, det var jo selvfølgelig det jeg mente. Ja, ja. Så det som er fordelen min, det er at det der å arrestere, jeg skjønner jo det. Det er jo ikke greit. Du kan ikke si at du skal arrestere noe. Jeg gjør det jo ofte. Ja. Men fordelen er det at du kan gi tilbake i dobbelt forstand nå. Ja. Nei, som følge av det. Ja, ikke sant. Bare grunn med. Men det er klart, det er jo interessant å se her da, at man har jo nå en tydelig, altså markedet handler jo på inflasjonsnivåer som er 8% pluss, mens Federal Reserve sitter jo her da og forventer en langsiktig inflasjon på typ 2,5%. Og det er som du sier, nå er det jo egentlig kampen mot klokka, hvor lang tid har man egentlig før man begynner å få ned denne inflasjonen ganske kraftig da. Og det er det jo, hva kan man gjøre med det? Jo, man kan sette opp renta da, så man på en måte ser noe. Og det er jo egentlig det som blir interessant nå utover høsten, når vi får nye inflasjonstall og nye veksttall og så videre fremover. Hvor lang tid vil det ta før økonomien begynner å irettesette seg ordentlig da, og inflasjonen begynner å komme virkelig hardt ned. En annen ting som også er kanskje ganske viktig å ta opp her, er jo at inflasjonen er jo ikke nødvendigvis etterspørselsdrevet, den er jo tilbudsdrevet. Det har vært mangel på råvarer, komponenter etc. som har presset prisen oppover, og så har vi jo i tillegg hatt denne voldsomme pengetrykkingen i løpet av 2020. 40% av alle dollar som noen gang har vært i omløp kom jo til i løpet av 2020 og 2021 i regi av pandemien. Så det er klart, du har jo hatt et bakteppe her som har gjort at hvis det ikke har blitt inflasjon nå, så vil det aldri bli inflasjon, ikke sant? Så det er jo vært en del bakenforliggende hendelser der som også har gjort at du har resultert i denne voldsomme inflasjonen som vi har sett nå, da. Ja. Og det er jo selvfølgelig vanskelig for sentralbanken nå, fordi at man kan si hva man vil om this time is different og så videre, men det har jo på en måte vært det med tanke på at vi har 2 år med nedstengt økonomi og verden har vært nedstengt. Det har jo vært helt utrolig, for å si det rett ut. Og det er klart, så du handler jo også litt i villrede nå, så man vet jo selvfølgelig ikke hva som vil skje, men det er viktig å påpeke også at det er en tilbudsdrevet inflasjon her, da. Noe som egentlig er positivt med tanke på at logistikk og skip og sånne ting som har vært utfordringer, vil glatte seg ut etter hvert som dette covid-hysteriet i Kina gir seg. Da. Ja da, og så er det jo sånn, når vi snakker om inflasjon, høyt inflasjonspress i USA, Europa, ikke minst i Norge også, England, så er det jo ikke likt inflasjonspress overalt. Og noen plasser er det jo faktisk litt større vekstimpulser. I Asia er det jo flere plasser hvor det vokser mye, i Kina, ikke minst,
hvor inflasjonspresset er på langt nede på disse nivåene. Mm. Så det er jo også et sånn et symptom på et eller annet, rett og slett. Og det er jo, sånn har det vært. Du skal ikke lese mye historie før du forstår det, at de som, hvor, altså veksten, den er ikke, det er ikke alltid en som leder an. Posisjoner byttes på hvem som er størst. Så en skal ikke bli, og det er klart som investor, det som i alle fall er sikkert, det er det at selskaper rundt som du er investor i, om det er norske selskap eller amerikanske, eller veldig mange er jo direkte linket til veksten rundt om i verden. Mm. Så hvis du for eksempel investerer i S&P 500-selskapet, så er det jo mange av de selskapene, de har jo brorpartner sin omsetning utenfor USA. Så, men nå er det jo som geopolitisk usikkerhet. Det er jo som denne kampen mot, mellom de ulike blokkene, ulike land, som gjør det litt ekstra anstrengt enn tidligere. Sant? Så vi har både krigen, vi har både den pandemien, effekten av pandemien, og så har vi jo geopolitikk. Mm. Men så har du sånn mennesker, har jo en iboende evne til å, ja, iboende diplomatiske evne, vil jeg jo si. Noen av oss i hvert fall, det er ikke alle. Nei. Det er alle verdensledere som har det. store massen har det, ja. Rett og slett. Men det er bare å holde ut. Ja. Det er vel det som er trikset. Jeg tror det var siste ordet, Roger, på en mandag morgen, eller mandag ettermiddag. Hold ut. Yes. Og til dere som ser oss på YouTube, tusen hjertelig takk for det. Og dere som hører oss på alle mulige kanaler, sier vi hjertelig takk for det. Og så snakkes vi igjen neste uke. Ha det bra.